En klasse gjenstår I Slov, og det over 18 år. Først skal vi se på Berit Lundene. Berit har vært suveren I slowdance-konkurranser I det siste, og skal ikke forundre oss at hun gjør det også best I dag. Absolutt ikke. Hun en nydelig danser. Du blir fanget når du ser på henne. De små, selv de små bevegelser spennende og interessante å se på. Nydelig. Også en dyktig danser kommer på gulvet. Det Funda Akar. Ja, Funda var ikke med på forrige konkurranse, men har tradisjonelt gjort det ganske bra I slow. Og så langt I dag har hun danset flott. Men vi ser hun har en litt annen stil enn Berit, så da gjenstår det å se hva dommerne setter høyest I dag. Ja, før vi får avslørt hvem som gjør det beste I denne klassen her sånn, så skal vi se Malene Sørli. Dere som fulgte med på forrige sending husker at vi, om jeg skal si nykommer, det hun vel ikke, men hun fikk finaler I både freestyle og slow forrige gang, og klarer det samme denne gangen. Ja, Malene hevder seg I toppen I både slow og freestyle, som du nevner, og vi ser jo nå hvorfor. Bra kontroll og bra utstråling på Malene I dag. Absolutt. Hun skal være fornøyd etter det programmet her. Og vi tar med oss en danser til før vi tar premieutdeling I Slowdance over 18 år, og det Kristin Almås. Ja, Kristin har flyttet til England, har jeg hørt, og danser mye der borte, og har en gjestopptreden på norsk konkurranse denne gangen. Det godt å se henne igjen. Hun en god danser, men hun også I veldig godt selskap I denne klassen her. Og som jeg sa tidligere, så marginene små for hvem som drar hjem med førsteplassen og gull. Så får vi se om hva det holder til I dag for Kristin. Og her kommer premieutdelingen, og vinneren det ble som forrige gang, Berit Lundene. Nummer to ble Malene Sørli, nummer tre Funda Akar.